Men vær god bare regne deg på, så jeg skal ha noen ordentlige dalbaner. Hvis det bare hadde vært der, så... Sitter på Tante Gerdas nede i Strandgata. Stirrer ut på den tåkelagte Mjøsa. Prøver å lage en sang jeg skal spille i kveld på Sips Hotel. Klør meg i huet og lurer på hva sangen egentlig skal handle om. Kanskje jeg skal ta utgangspunkt i alle dom som sikkert utgjør et krig som flyer til Sips Hotel. Innaveren slår seg ned i et navol. Han skravler drithøyt, og jeg tror jeg går på en smell. Blir ikke noe sang i kveld. Jeg skriker til ham, din idiot, kan du ikke se hvem jeg er? Nå må du faen meg se og holde tre, ellers får jeg ikke til og lage en sang til Sips Hotel. Han kommer bort og spør meg hva jeg vet om Sips Hotel og Hamar i sin alminnelighet. Jeg sier ikke en dritt, vær så snill og fortell litt grann om Sips Hotel. Han smiler lurt, det er ikke så mye å si. Frokost mellom 7 og 10. Eieren heter Sip, resepsjonisten heter Kjell og Sips Hotel. Ikke hjem over salen, krall lenger ut på landet far. Men jeg vet at det ikke er et hotell, det er en bar. Jeg spiller jobb der i kveld på Sips Hotel. Nå må du se og gi meg litt mer mat, litt informasjon. Hvis det blir denne sangen både tam og dum, og det blir en stusselig kveld på Sips Hotel. Men før jeg går, jeg sitter og ser ut av det grisete vinduet, og jeg får se. Jeg får en idé. Kanskje jeg kan gjøre nytte for meg likevel her i kveld. Det jeg får se er en trist og størselig allé med noen pjuske eldgamle linnetre. Jeg sier de må hogges ned. Prøv å få det på spill til neste gang jeg spiller på Gregers Resepts Hotel.